Da går vi helt opp I tid til 2002. Trond Viggo og Elsa Lystad på tollen. Den jeg... Husker du den? Ja, ja nå, når du snakker om det, ja. Hallo, din damen. I den hvite der, ja. Kan jeg øyeblikkelig få se på kofferten deres? Ja, selvfølgelig. Unnskyld, jeg gikk forbi. Jeg pleier aldri å stå noen her, skjønner du. Dette deres koffert? Ja, ikke den fin, da? Mm, jo, den sikkert fin. Du, jeg skal hilse så mye fra Oslo City, da. Så? Ja, alle nordmenn har hilset fra Casa Noruega. Jeg flyttet dit, jeg skjønner det når jeg ble enslig. Sånn. Mye tettere med nordmenn der, det enn å være på Grünerløkka. Mm. Jeg skjønner ikke at jeg får så mye av å bo I utlandet. Jeg skjønner ikke alle disse utlendingene heller, jeg, som drar til Norge. Hvorfor gjør de det? Ikke drikke meg fra norsk en gang. Mm. Det noe annet I Spania da? Alle vi utlendinger der, vi snakker norsk. Jeg må bare få sitte inn I bagasjen her, så her kan de åpne den. Ja, hva har vi her da? Ja, hva har vi her da? Ja, det klærne mine. Ja, det ser ut som det. Ser ut som det farver som klær dem skikkelig fint. Og hva har vi her da? Nei, guri mann, det ser ut som narkotika. Nei, det gjør det ikke. Det ser ut som bakepulver eller tilsetningsstoffer til baking. Det må de være så snill å ta med dem og ikke pakke løst, men ha godt fundert under tøyet. Du, kan ikke du bare stå og kaste det da? Nei, jeg kan ikke kaste varer som medbringes som ikke merkede. Hva dette her for noen ting? Du, det ser ut som vitaminpiller eller fluor. Ja, det ikke akkurat det da, men det til det for noe? Ja, hva brukes det til da? Det brukes til å bli litt, hvis du litt nedfor og sånn, så kan du bli litt oppkvikket. Så dette altså rett og slett oppkvikkende vitamintilskudd, ja. Eller næringsstoffer. Dette så helt fint ut. Og takk for det. Og så må jeg se resten av bagasjen deres. Og du altså så flott I den uniformen. Altså. Ikke... Vet du hva? Du akkurat sånn som jeg liker, liten og tett. Jeg ikke tett. Nei. Vær så snill og åpne baggen deres med en gang. Så gæren du blir, ja. Du, pass deg på infarkt da. Dersom de motsier dem inspeksjon av bagasje, jeg nødt til å ta dem med på bakrommet og inspisere hele deres kropp og alt deres meddrakte. Det så koselig, ja, du. Da knekker jeg en konjak, ja. Og så du, ta med deg kofta, kom da. Ha ha ha!